skal du få høre historien om Lady og landstrykeren, og du kan selv følge med i boken din. Når du hører denne lyden, så blar du om til neste side. Og så begynner vi. Lady heter en snill og lydig liten kokkerspaniel. Pelsen hennes er bløt og blank, og hun har lange, bløte ører. Hun bor i et flott, gammelt hus hos et ungt par som nettopp har giftet seg. Herren i huset blir kalt for Peremann, og selv kaller han konen sin for Tulla. Og begge to er veldig glad i Lady. De har gitt henne en fin kurv til å sove i, og om halsen har hun et pent halsbånd med et lite skilt hvor adressen hennes står. Det beste Lady vet, det er å ligge i sengen til Tulla og Peremann. Der sover hun mye bedre enn nede i kurven sin. Og hun ser så søt ut når hun ligger der, at ingen av dem greier å sende henne ned på kjøkkenet. Hver eneste morgen løper Lady ut og henter avisen. Hun tar den forsiktig i munnen og bærer den opp trappen til Peremann, som skryter av henne og sier at hun er ordentlig flink. Og det er jo slikt som alle liker å høre. Også hunder. En annen ting Lady setter pris på, er at vennene hennes bor så nært. I huset til venstre bor Trofast. Han er en stor og godmodig blodhund, som dessverre har mistet luktesansen på sine eldre dager. Men det er det ingen som nevner, for han synes det er flaut når han tenker på hvor flink han var til å følge spor før i tiden. Til høyre bor Scott, en gammel skotsk terrier av meget fin familie, som visst nok skal ha gjemt hvert eneste bein han har fått i alle år. De to vennene er enige om at Lady har det best av dem alle. Men det synes ikke landstrykeren. Han holder også til der i strøket, men han har hverken halsbånd eller noen kurv å sove i. Jeg er fri og tilhører ingen. Det må da være jeg som er best, som kan gjøre akkurat som jeg vil. Men hvor sover du om natten da? Og hvem er det som gir deg mat? Pytt, det ordner seg alltid. Jeg krøller meg sammen et eller annet sted når jeg blir trøtt. Og blir jeg sulten, så er det alltid noen som forbarmer seg over meg. Men Lady mente likevel at det var tryggere og bedre hjemme hos henne. Landstrykeren trakk bare på skuldrene. Du har det kanskje ikke så verst akkurat nå. Men vent til det blir småunger i huset, du. Da er det neimen ikke deg de bryr seg om lenger. Lady ble litt urolig av det landstrykeren hadde sagt. Særlig etter at det virkelig kom en liten baby i huset. Det var ikke det at Tulla og Peremann ikke var snille lenger. Men de hadde liksom ikke tid til å leke med henne mer. Lady følte seg rett og slett litt til overs. En dag kom tante Sara på besøk. Tante Sara likte bare katter, hun. Og hunder var det verste hun visste. Har dere hund? Ut med den! Hunder skal ikke være inne. Biter gjør de også. Men det skal nok jeg ta meg av. Og før Lady visste ordet av det, sto hun bundet utenfor huset med en ekkel munnkurv rundt snuten. Hun som aldri kunne drømme om å bite noen. Heldigvis kom landstrykeren forbi. Nå, hva var det jeg sa? Men jeg skal hjelpe deg, så du blir kvitt svineriet. Etter å ha gnagd litt på tauet, var det faktisk lett å slite det over. Men munnkurven var det verre med. Jeg tror vi får besøke noen venner av meg. Noen kvartaler lenger borte svingte landstrykeren inn en stor port. Det er her vi skal inn. Men dette er jo en dyrepark. Nettopp. Bare følg meg, du. Landstrykeren hadde tydelig vært der inne før, og gikk rett bort til beverdammen. Kunne du gjøre oss en tjeneste, herr Bever? Kan jeg vel? For et
snode lite bur du har i ansiktet forresten. Ja, det altså det hun gjerne vil bli kvitt. Beveren satte de skarpe framtennene sine i lærremmen som Lady hadde rundt hodet. Og vips, så var hun fri og kunne gape og bjeffe akkurat som før. De glemte rent å takke den snille beveren. Så glade ble de begge to. Landstrykeren benyttet anledningen og måneskinnet til å fortelle litt om sine mange opplevelser ute i den store verden. Men etter en stund merket han at Lady ikke fulgte med lenger. Hva er det for noe nå, da? Jeg lurer bare på hvem som passer på babyen nå. Ta det bare med ro. Jeg skal følge deg hjem. Da de litt etter svingte inn på gårdsplassen, oppdaget de til sin forskrekkelse at det var brann i kjøkkenet. Det slo flammer opp bakom fyren, og det var ingen mennesker å se der inne. Vi må redde babyen! Lady bjeffet høyt og styrtet inn i huset med landstrykeren like bak. Han sprang rett bort til barnesengen for å holde vakt der, mens Lady for opp på soverommet og vekket Tulla og Pelle. De ble først både redde og sinte på grunn av alt bråket. Men så merket de røyklukten fra første etasje, og da fikk Peremann fart på seg. Han formelig fløy ned trappene og fikk stoppet brannen før det var for sent. Etterpå var han nesten skamfull da han kom og takket Lady og landstrykeren. Jeg tror sannelig vi kan trenge to vakthunder her i huset, jeg. Har du noe imot å bli boende hos oss og holde Lady med selskap? Det var ingenting landstrykeren heller ville, og dermed ble det slik. Og han og Lady slapp aldri hverandre av syne etter dette. Peremann smilte til Tulla. Det er jo tydelig at vi har fått enda et familiemedlem. Så det er vel best å kjøpe halsbånd og skilt med adresse og telefonnummer til han også. Ja, og så har vi fått to hunder til å passe på babyen vår. Og mer trofaste vakthunder enn disse to, det skal man nok lete lenge etter. Det går forresten ikke lenge før de får sine egne å passe på også. Men det er en helt annen historie. Hvis du vil høre denne historien om igjen, så kan du stoppe båndspilleren, snu kassetten, og så får du hele fortellingen en gang til.